Det skjedde for drit lenge siden at det gikk ut en befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle joine en gruppe. Vi som vil skrives inn i manntall. Dette skjedde mens Quirinius var helt sjef i Syria, og gruppa fikk drøyt mange likes. Josef traska fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea til Davids by Betlehem for å signe manntallet sammen med Maria, dama hans, som hadde boller i ovnen. Og mens de var der, hevet bollene, for å si det sånn, og Maria, hun leverte varene. Hun pakket kidden i noe tøy og la han i en krybbe, for det var ikke plass til den i herberget. Det var noen gjetere som var ute i natta og passet på chipsa sine. Med ett var Herrens engler face to face, og Herrens styggbarhet lyste. Gjeterne bare, oh my god. Og englen bare, slapp av gutta. Det kom en tweet om en glede for hele folket. Hashtag frelser, hashtag Kristus, hashtag jomfrufødsel. Smilfjes, smilfjes, smilfjes. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne en kid som er innpakket i noe tøy og ligger i en krybbe. Så kom englens followers, en himmelsk herskare som ga masse kudos til Gud og retweetet hashtag frelser, hashtag Kristus, hashtag FF Nord, Gud og fred på jorden blant mennesker som har Guds velbehag. Da englene hadde tatt kvelden, sa gjeterne til hverandre, la oss stikke inn til Betlehem for å sjekke trøkket. Og der fant de Maria og Josef og den lille kiden som leksa i krybba. Da opprettet de en ny gruppe. Vi som har sett Jesus Kristus, Guds sønn. Folk bare, saklig, lol. Gruppa fikk ikke så mange likes, for å si det sånn. Men det var bare i starten, for senere i livet fikk Jesus sinnssykt mange followers. Og Maria bare, hashtag den følelsen. Og heterne bare, sær, konge ass.